Alright. Bil- og budtid. Test 1. Oh, yeah. Det er ikke noe sånn bæresøk. Nei, Robin Hood har den bare over skuldrene. Med strengen? Ja, jeg tror det. Nei, sånn? Nei, det var den sidelengs. Ja, det har jeg ventet, men da... Andre vei, kanskje? Ja, jeg tror du skal ha den på ryggen. Det ser kulest ut. Ok, run! Sweet. Right, første feil, KTN-fjell. Da. Jeg må ha med blinken, sånn. Det gjorde det. Prøven til å håpe vi finner den igjen. Det skulle vi ikke ha gjort, tror jeg. Faen, den bruker jo hele bakken opp. Jeg kan ikke løpe hele den veien, altså. Så vi burde finne et sted med litt, litt mer bakkebakk. Sånn opp på toppen her, liksom? Ja. Det er ikke noe veldig styrig. Nei. Den sto veldig fint borti der, da. Det skal han ha. Bomma med hatt og lott. Har du lyst til å få til ett treff på video? Det hadde vært koselig. Hell yeah. Watch out, kids. The cell's done. Hey. Hell yeah. Jeg har den kurven, og jeg føler den har fortjent tilbake. Jeg gjør den, eget. Hell yeah. Gjør det, jeg fikk den. Tror du jeg kan... Tror du det går an å skytte to samtidig, eller legge og laste der? Ja, vi må jo prøve. Ikke så ofte vi etter å skytte pil og bue. No way! Hadde du god mer overrommet, da? Ja, ganske mye. Mer enn det. Nei. Så? Jeps. Og så ligger den liksom... Du må skytte litt gangster-style, tror jeg, så den ligger på hver side av den ødelagte resten. Sånn, ja. Oh, shit. Litt vinglete, men kom da igjen. Du double it, double it. That's what she said.
skulle treffe da. Hva er meningen da? Ok. Ja, ja. Tror du den fløy opp? Nei. Oh, you wouldn't. You'd be scared.